Det kom aldri noen singleplate ut fra det albumet her. Det lå allerede en single ute på noen lister. Det var på en måte ikke noe vits I å holde på med det, men om man skulle lage en single fra Sound of Danger, så kunne det kanskje vært... Crystal Dream! Jeg helt enig. Oh!